it's amazing, you know, in the 2006 that Rafa won this trophy, and in 2022 he won the good one, you know, and I hope one day I follow his steps. Verdensener Carlos Alcaraz er en av favorittene før storturneringen Roland Garros. Ekspertene gjør nå opp sine tanker om den spanske stjernespillerens sjanser i Paris, samt statusen hans i tennissporten. Han er ofte å se i sin egen klasse ute på tennisbanen, og verdensener Carlos Alcaraz har imponert hele tennisverdenen med sitt spill det siste året. Den 20 år gamle spanjolen har hittil i år tatt 4 titler, Madrid Open, Barcelona Open, Argentina Open og Indian Wells. De 3 førstnevnte er alle turneringer på grus. Nå venter derimot den gjeveste grusturneringen av dem alle, Roland Garros på rødgrusen i Paris. Selv om Alcaraz har hatt en meget god sesong til nå, gikk han på et overraskende tap i 3. runde av Italia Open mot 115. rangerte Fabian Marozan tidligere denne måneden. Discoverys tennisekspert og tidligere proffspiller, Alex Coretia, tror spanjolen kommer styrket ut av tapet. Landsmann Coretia, som selv nådde finalen av Roland Garros 2 ganger i løpet av karrieren, tapte begge, mener at Alcaraz har kommet godt ut av oppkjøringen til storturneringen på grusen i Paris. Han har brukt noen dager nå på å slappe av og trene for å være klar til turneringen. Så det er ingen varselalarm og ikke noe å bekymre seg for, det er det motsatte, mener Coretia. Samtidig tror han tapet for Marozan sist ga stjernespilleren en liten vekker. En annen tidligere proffspiller som har uttalt seg om Alcaraz i forkant av Grand Slam-turneringen i Paris, er Discovery-ekspert Barbara Schett. Den østerrikske 47-åringen, som har karrierebeste som nummer 7 på verdensrankingen, la opp i 2005. Hun har sett seg ut Alcaraz som favoritt i Paris. Alcaraz, som ble proff i 2018, har hele 10 titler hittil i sin korte karriere. Discovery-ekspert Schett tror spanjolen skal slite med å noensinne få statusen til de gamle gutta. Hun sår tvil om fysikken til den spanske stjernespilleren vil holde like lenge som de nevnte tennislegendene, og sammenligner Alcaraz med landsmann Rafael Nadal. Det eneste jeg bekymrer meg over på lang sikt, er fysikken hans og hvordan den vil holde seg de neste 15 årene. Jeg tenkte på det samme med Rafael Nadal også, grunnet hans fysiske spill. Samt kne- og fotproblemene, men likevel har han hatt en så lang karriere. I mine øyne vil han være nummer 1, Alcaraz, i mange år, om han holder seg frisk.